Dette er Klanens webradio. Live. Welcome to the show. Hei! Hva? Har jeg ikke lyd? Jeg hører deg, jeg, I hvert fall. Der kom... Oi! Hallo! Hører du noe? Ikke nå. Hører du noe nå? Ja. Ok. Da, hei og hjertelig velkommen til Klanens webradio. Her fra Intility Arena. Jeg hører ikke meg selv, men det får vi bare leve med. Jeg heter Rune Julsvik. Ved min side har jeg Andreas Berge. Vi skal geleide dere gjennom dagens kamp, som mellom Vålerenga og Ottestad. Jenter 19, NM åttendelsfinale. Det cirka 4 minutter til kampstart, så I utgangspunktet så burde det vel komme noen inn på banen her snart. Eller hva? Ja, forløpig det bare en Ottestad-trener ute på feltet. Ja. Der hører jeg plutselig meg selv igjen. Bra. Det jo litt vanskelig å si om lagene. Vi kjenner ikke Ottestad så veldig godt. Nei, egentlig absolutt ikke stort til dem. Annet enn at de spiller jo... Altså, seniorlagene spiller jo I samme avdeling som rekruttlaget til Vålerenga. Ja. Og gjør jo ikke alt for bra der. For så vidt. Nei, det gjør egentlig ikke det. Jeg litt usikker på hvorfor det drøyer med innmarsj her. Det... Der kommer det, ser du sånn. Innmarsjmusikk. Ja. Der kommer lagene. Der kommer dommerne og han ført lagene. Lagenes kapteiner, som Oda
Herberg Brandstø for Ottestad og Emilie Østerås for Vålerenga. Ser dommertrion da, Anne-Marit Nordmann fra Huk, har med seg Kristoffer Markeng fra Hasseløren og Linnea Volstad fra Bekkelaget. Skal vi gjennomgå den normale hilserunden? Har jo egentlig sett på dette her, Andreas, og sett at Vålerenga har et bedre rekruttlag, og de har et bedre 1-17 regionallag enn Ottestad. Men Ottestad var fryktelig gode I forrige 1-17 regionalkamp, og vant 5-0. Det litt spennende. Vi tar en titt vi på Ottestad sitt lag. De har Ida Hvitsberg I mål, en forsvarsfirer med Camilla Krog, Mina Pettersen, Kristin Hagen Solvold og Maria Pas Galgum Enevesen. På midtbanen Lisa Søby, Oda Herberg Brandstorp, Amalie Rød og Elisabeth Lio på topp, Anna Randen Ekre og Sofie Sanden. Trener, det Mats Brandstorp. Tar Vålerengas lag også Sara Nilsen Kilen I mål. Adriana Imeri, Eline Stensen Gulliksen, Emilie Libakken Østerås og Sofie Lerstang Res I forsvar. Det Kine Myhre Fløttere, Mia Rostad Huse og Julia Andreasen Karofrese på midtbanen. Emma Iversen og Sanne Cornelia Torp Hansen på hver sin kant og Celine Biseth Ildesøy på topp. Trener Kenneth Østerås, og når vi ser på det laget der, Andreas, der det mye gode fotballspillere, men det mangler noen. Ja, det mangler jo blant annet Tine Celine Karstensen, ja, som ute med skade, og en Nadia Pinto, som også ute med skade. Nei, Nadia Pinto på ferie. Ja, ferie var det, ja, selvfølgelig. Men også Jenny Slotta vel skadet. Stemmer. Så det litt litt tynnere enn vanlig, men tror vi skal klare å komme oss gjennom dette likevel. Vi har jo sterke navn, altså. Vi har jo spillere. Emilie Østerås, og Mia Huse og Kine Fløttere, og ikke minst Celine Biseth har jo bøttevis med toppserieerfaring. Ikke bøttevis, så I hvert fall en del toppserieerfaring. En del til å være 19-spillere. Ja. En annen interessant ting ved laget at det, ja, men bare Adriana Imeri, som siste års junior. Da vi I gang. Så går rett I angrep. Snapper fløttere. Imeri. Huse og Iversen. Fin ball fra Imeri og over forsvaret der. Så blir Østerås presta voldsomt av Søby. Og så spiller Kilen den ut over sidelinja. Planen på plass, hører vi. Kast for Ottestad da. Krog som tar det. Rett til fløttere. Kanskje Iversen litt grann passiv der. Så kommer Biseth. Prøver å spille gjennom Torp Hansen. Lykkes ikke. Brandstorp til Søby etter hvert. Den
forsøket på gjennombrudd. Det blir for langt for Ekre. Ut fra Kirun. Kommer Sørbjørn. Mister ballen til Fløttere. Her rekker du den å bisett. Blir vel for vanskelig, men presser fram et innkast. Det var vel Pettersen som måtte gi det. Diskusjoner om om det keeperen som har litt for lik farge som Vålinga. Keeperen til Ottestad. Ja, nå må keeperen til Ottestad ha på seg vest. Jeg klarer nå å se forskjell på lilla jeg da, men... Hadde det kanskje vært mulig å oppdage det før kampstart også? Det kunne vært en fordel. Det tok vel litt over et minutt det der. Da så ikke dommeren blåste i gang spillet. Så som treneren ikke var helt 100% ut av banen da de begynte med å plukke innkastet. Ja, Torp Hansen forsøker å finne Karoprese i midten her, det var huset. Kanskje, den var rettet mot. Uansett midt mellom dem. Imeri. Og den da, blir litt for rett inn på keeper. Skal være veldig... Veldig nøyaktig de passningene der, hvis de skal gå igjennom. Gulliksen vinner den første duellen med randen, så vinner randen tilbake i ballen. Så kommer en feilpassning nå. Spretter forbi alle. Torp Hansen. Tar vel et innkast. Krog som vinner den løpsduellen der. Litt rotete start på kampen, synes jeg. Ja, ikke hva... Det er egentlig ingen som har fått noe ordentlig tak på kampen. Det har vært en del feilpassninger her og der. Og det ser som det er litt nervøst. Krog med kastet. Fløttere. Res. Østerås får dyttet den videre. Det er synd at huset ikke får med seg den passningen fra Imeri. Det er uvant å stå her oppe og se at det ikke er reklame på skiltet.
pleier å være alle. Ja, det har jeg ikke tenkt over før du sa det nå. Men... Og han virkelig ikke Vålinga har klart å selge kampen altså. Det burde jo være mulig når han går på verdens metropolkanalen, Klanens webradio. Ja, fint gjort da, Imeri. Fløttere. Biset. Karo Prese skyter den via en... Ny måte å spille vegge på. Ja, interessant. Og det fint. Og så får ikke Iversen med seg den passningen fra Biset. Det var nært. Så vi da det småspillet som Vålinga-jentene pleier å være så dyktig på. Like før Iversen får en stor målsjanse ut av det. Det er vanskelig tilbakespill, Strås. Da får vi litt trøbbel, ja. Da er Strås tilbake den, da. Så spiller hun den utover sidelinja, da. Fløttere. Oi. Flisjleiktreff. Skjerma av Rees, holder Får Ottestad Åstad Kylen må slå den her. Ja. Man taper rest den duellen. Ekre. Innlegget er skummelt, og Gulliksen må rett og slett gi en corner på den. Kampens første corner blir det veldig. Balljenter her, så da må spinnerne hente ballen selv. Fint av Østerås får heada den langt ut. Gulliksen mister Vålinga ballen. Li som gjenvant for Ottestad, men... Så sparker de på ballen rett etterpå. Jeg vet ikke om hun førte seg presset, og derfor hun bare slo vekk ballen. I håp om å ikke få en kontering imot. Ja, for Ottestad ja, gir mye bakrom som Vålinga kan kontre i. Ved å stå så høyt som de har gjort i starten av kampen. Liseth. Therese. Og det en stikker mot huset. Så Wittberg fint ute. Det blir innkast for Ottestad.
alle krog på gåsa bort I Torp Hansen. Her heldig og får et innkast. Ekre. Får ikke frispark der, Kåre Prese. Brandstorp som snapper den. Iseth. Får ikke noe frispark. Brandstorp spiller den inn I bakrom, men der Kilen. Imeri, Biseth. Og både Karo Prese og Torp Hansen der inne, Biseth. Ja, Huse, unnskyld, som lå der. Det vel kampens første målsjanse. Ser I hvert fall den med som sjanse, for der får han stå veldig alene. Ja. Gulliksen. Får frispark der huset. Liten hekter som gjør at vendingen ikke blir som planlagt. Res. Ja, det blir et hjørnespark ut av det. Det nesten som man kan si at Iversen burde ha startet på den, selv om den så håpløs ut. Ja. Vet jo aldri hva som kommer gjennom. Gimeri som skal slå. Karo Prese, flytter det, Biseth, kommer seg ikke forbi, der randen der. Så greier ikke Vålinga å vinne tilbake den I første omgang. Ja, fint gjort av Gulliksen, men Karo Preses gjennomspill, ikke nøyaktig nok. Spilt et kvarter da. Synes vel at Vålinga har tatt mer over nå, siste fem minutter. Gulliksen, Imeri. Biseth, får du med deg den da? Og prøver å spille Iversen, lykkes ikke. Så det god backchecking av fløttere. Og like før Imeri får med seg den, så blir det I stedet for en kontringsmulighet for Ottestad. Li! Der Gulliksen. Ja, der Imeri 5 meter offside. Da fullstendig klar over det selv. Går opp resa. Mot Torp Hansen, og nå har du rom. Får ikke med seg ballen helt riktig vei. Får en corner ut av det, ikke vel? Ja. Da Imeri som skal ut og slå den fra andre siden.
for lang. Biset først på. Så roter hun den utover sidelinja. Dagens klareste frispark. Solvold som skal ta det frisparket, ser det som det skal slås langt. Fra Østerås til Biset. Blir ganske hindret der Biset, det er hun egentlig får den ballen forbi Ottestad-spilleren, men dommeren vurderer det slik at det ikke er frispark. Søby. Og det er skummelt, og det er 1-0 til Ottestad. På deres første målsjanse. Ja vel. Ja, til lengste hjørne. Ventet vel egentlig ikke et skudd igjen. Ottestad har ledet sin enda spiller Lisa Søby. Ja, og må Vålinga opp i ringa. Finner et innkast da. Biset. Får frispark. Men det er fløtterhold. Tenker jeg at det bare noterer 1-1 med en gang. Ja. Så er den muren litt nærmere, ja. Spilleren som står ved siden av ballen der må jo også stå for nærme nå. Har ikke lov å stå der. Hun må også unna. Det er nært at Biset får satt den inn. Ja, får styrt den fløttere, men ikke på mål. Lur variant av Vålinga den der. Res. Jeg kan Res bare slå den ballen i bakrom, for det er ikke keeperen til Ottestad som tar utsparket selv, det er en forsvarsspiller, og da blir det ikke offside. Det har Sedin Biset oppdaget da. Hun valgte å bli stående bak forsvarsfyreren til Ottestad. Karo Prese. Kunne jakte nok mot Biset. Ja, den får den gratis ball fra Solvold. Kommer seg også forbi Evensen. Fløtter det. Det er fint det. Ja, det er... feil fot, men ja,
skapt to målsjanser nå, Vålerenga. På tre minutter etter at Ottestad tok ledelsen. Gulliksen. Østerås. Res. Nøyaktig fra Res. Spilles den inn til Kieland. Imeri. Her, Torp Hansen. Går på den med en gang. Det litt sånn haltende der. Ja, jogger de første meterne, og så ser du at den går over stopperne, og så begynner han å spurte. Tror du hadde rukket den før keeper hvis du hadde gått med en gang? Res. Torp Hansen. Karo Prese. Fløttere, Karo Prese. Får fordel her, Fløttere. Så går Karo Prese seg bort. Fløttere. Torp Hansen. Unnjaktig mot Bisset. Der er Østerås. Får frispark. Ekre, var det. Skal vel... slår langt igjen nå. Ottestad. Ut fra Østerås. Fint ventet av huset. Så blir det litt mange spillere. Torp Hansen er borte den. Blir det en feilpasning. Karo Prese. Og det er et nydelig gjennomspill av Julia Karo Prese. Har bare med seg Bisett der inne. Og så stopper Bisett opp. Får en etter hjørnespark da. Trenn av første omgang. Det heter hjørnespark Vålerenga skal utligne på. Imeri står den inn. Får boksa ut Wittberg. Og Vålerenga må nøye seg med et innkast. Bisett. Ja, det gjør Bisett fint. Og så blir det vel en for mye. Karo Prese. Ja, Bisett! Og så kommer det et bein i siste liten. Det var ikke Karo Prese, det var Huse. Ganske like fra avstanden her i femte etasje. Og filen får... Rønska unna. Søby. Vender seg inn i spiller. Da blir det vanskelig.
får et nytt forsøk. Kilen som skal spille ut. Slår langt mot Torp Hansen. Stusser den videre. Litt dårlig kommunikasjon her mellom Torp Hansen og Huse. Res med kastet Bisett. Kommer seg ikke rundt, får frispark. Bruker armer Mina Pettersen. Dommeren må drive litt opplæring til Ottestad sitt trenerteam. Ja. Fløtter det med frisparket. Den er godt slått, og det er like før Østerås får hedda den i mål. Så blir Bisett sin avslutning blokkert. Da kommer seg løs fra Torp Hansen der. Kilen ute og gir et innkast. Har ikke fungert helt Vålerengas midtbane i dag. Nå nærmer vi oss halvtimen spilt også. Ja. Det er jo fortsatt god tid å løse dette på da. Huset. Det er en dårlig passning, kommer Søby. Blir stoppet av Rees og Karo Presa. Ah, det er en fin ball av Karo Presa igjen. Bisett får den ikke med seg. Det er en hens der, men den ser ikke dommer. Nei. Kan Ottestad komme igjen? Ah, der er Rimeri. Fløttere. Ah, igjen fint i Iversen. Nå har du rom i Iversen. Så slår du tidlig på Bisett og Torp Hansen. Det skuddet, det har du gjort bedre før. Bare hedde den fram, Vålerenga. Klarer ikke det. Fløtter det til Torp Hansen. Så skal Vålerenga gjøre et spillerbytte, ser jeg. Det er i hvert fall Marit Flå som skal inn. Det er Torp Hansen som går ut. Ja. Gulliksen, Imeri. Å, det er fint gjort. Karo Presa finner huset. Kommer Flå. Og der da. Så er det et hjørnespark vel. Nei, sier dommer. Nære på å få huset der. Ja.
Marit Flo da, som har vært ute et års tid nesten fra fotballen. Røyk jo korsbåndet i åttendelsfinalen i NM Jenter 19 i fjor mot Øvrevoll Hosle. Var tilbake og fikk noen minutter i Norway Cup. Nå kommer du igjen. Det vante gullet. Han prøver å legge inn på Iversen i en Hvittberg. Holder første stolpe. Ja, Karo Presse, vinner du den? Gjør ikke det. Så slår Ottestad i bakrom igjen. Blir svak i kroppen der mot Gulliksen. Hun trener en del med A-laget til Vålerenga. Har også fått spille noen treningskamper. Vant til å ta for seg i duellene Gulliksen. Han så kommer Ekre. Og Gulliksen er på den duellen og må gi corner nå. Østerås har jo nesten vinn i alle det, må jo være en kjempe-offside i hvert fall. Men, ballen går 16 meter utenfor mål, så er det vel like rett å få 5 meter. Ut fra kilen. Kast. Res. Fløttere. Østerås. Tunnel fra Fløttere på Brandstorp. Og så kommer en god passning på Spiset. Har med seg Flå. Han velger å gå selv. Og det skuddet her er rett over. Vi ser litt av samspillet da, mellom Biset og Fløttere. Kunne vel egentlig gått lenger der Biset også. Hadde med seg spillere inne i feltet også. Men hadde vi skåret, så hadde vi vel ikke klart på å ta skjøyt. Bommer Østerås for en gang skyld på headinga. Kieland. Imeri. Gulliksen. Og feilpassning. Og Østerås rolig tilbake til kilen. Og så mister huset ballen skummelt. Står høyt nå Ottestad. Men Evensen spiller bort ballen. Mot Flå. Den duellen vinner Flå. Og det er en god ball. Huset. Han får ned noen, og så setter huset den utenfor. Ja, nå... Flå har vært et frist innpust etter at hun kom inn her. Ja. Skapt tre målsjanser nå. Nei, fire målsjanser nå på 6 minutter, Vålerenga.
7 målsjanser totalt i kampen, og burde man vel kanskje ha skåret 2 mål. Det vel 7-1 i målsjanser, så. 0-1 i mål. Østerås får en for lang touch. Så måkes den i bakrom, og da blir det en spurtuell. Gulliksen. Ja, løser det greit, Gulliksen. Men merker oss at Randen har høyere fart enn midtstopperne våre. Huset mot fløttere. Får du med den fløttere? Han må hjem, og så gir vi oss fra oss ballen. Da er det en ny løpeduell, og Sara Kielen må ut og klare. Trakk seg litt først der, og... Ja, så ser hun at Østerås ikke vinner den løpsduellen, og... Så løser hun det ganske greit. Måker den langt opp press. Ja, Byseth presser Wittberg. Får du tenke oss ut av det? Ja. Har ikke så veldig mange alternativer der, Wittberg. Det ingen av forsvarsspillerne som gjør seg synlige når Byseth setter det presset. Så har hun egentlig ikke noe annet valg enn å måke den ut til innkast. Så blåses det mot res på feil kast. Ja vel. Syv minutter igjen av første omgang. Skal det vel kanskje legges til ett minutt. Eller to. Tok jo litt tid med... Med den vesten som keeperen måtte ha. Ja, fortsett fra det så er det jo ikke så mye annet å legge til for. Et bytte. Ja. Enkelt for Kielen. Men Østerås har vel bortimot vunnet alle de frisparkene og cornerne som Ottestad har slått. Ottestad har vel ikke vært i nærheten av å vinne noen av dem, eller? Nei. Byseth, får du med deg den? Nei, gjør ikke det. Så, det er litt merkelig at Ottestad fortsetter å slå disse lange. Det de kan utfordre Vålingas midtstoppere på er jo farta. Bakrom. Fløttere. Så kommer en feilpassning fra Fløttere. Karo Prese gjenvinner ballen. Byseth. Ah, så er det en nydelig sikkert i flå. Oh, så går den også utenfor. Og vi er oppe i 8 målsjanser til Vålinga. Kan det bli en corner, gutta, da? Eller? Nei. Nei. De situasjonene her, så synes jeg egentlig ikke Flå skal avslutte. Jeg synes hun bare skal ta med seg ballen rundt keeperen. Da har keeperen to valg. Enten la hun score i åpent mål, eller lage straffe. Så kaster han seg fram for å avslutte. Han er kanskje litt redd for beina sine, Flo, etter å ha vært ute et år. Det er jo en naturlig ting etter en sånn skadeperiode. Det er sånn som med hens på Gulliksen. Får gå. Huset går seg fast. Wittberg, og det er rett ut på Karo Prese. Imeri. Gulliksen. Til Karo Prese. Ser ut som Vålinga har gjort en liten formasjonsendring. Eller
ikke formasjonsendring, men han dyttet Iversen inn sentralt og Karoprese ut på kanten nå. Er litt for unøyaktig. Huset mot Biseth. Kommer ikke fram. Så står ikke Vålinga helt etter. Men Huset plukker klareringen. Og så heddes det tilbake. Og det blir et hjørnespark til Vålinga. Tvinger fram det Flå. Da er det Sofie Rees som skal slå. Legger en Imer i bak denne gang. Det har helt sikkert med hastighet å gjøre. Vil ikke ha en kontering. Løfter den mot Østerås, men kommer ikke fett fram. Gulliksen flytter det. Iversen til Rees. Kommer seg ut av det også. Og Rees til Flå. Og nå da, Østerås. Får ikke skutt. Og Huset vender feil vei. Flytter det. Der kommer skuttet, og det går i mål fra Kine Flytter det. Oi, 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 det var det rett før pause. Kine flytter en målskårer. Det er jo ikke første gang vi har sett hun skårer fra langt hold. Nei. Marit Flå vinner den altså. Så er det Brandstorp som vinner tilbake for Ottestad. Ut på målskårer Søby. Det skal være Ottestad sitt kast. Litt halvhjertet der fra Flå, så hun prøver å si at hun vil ha det. Det kastet. Dytter den videre Flå mot Biseth. Kan du vinne den da? Nei. Pettersen. Solvold. Langt, den har Imer i kontroll på. Karo Prese. Huset, rekker du den Imer i? Nei. To minutter, ja. Traff ganske bra i stedet når jeg foreslo to minutter. Spot on. Så veldig vanskelig. Telle ett innkast, og så tittet jeg på klokka på hvor lang tid det tok på det draktbytte. Eller vest. Ja, få corner. Kan score en til på dette her, Vålerenga. Synes jeg Karo Prese kan slå den, men det blir Imer i. Femte corneren til Vålerenga så langt i kampen. Alle har jo forstått vært slått i et bra område, men Ottestad har vært først på ballen. Ja. I samtlige anledninger. Jeg skjønner liksom ikke hvorfor man putter Karo Prese inn i feltet. Og ikke så mye å bidra med den. Ja, så er det Marit Flå som stanger den inn. Og da har Vålerenga snutt kampen på to minutter. Ja, da må vi virkelig si at det bytte mellom Torp Hansen og Marit Flå, det har vært en suksess.
Og da fikk ikke Ottestad lov til mer enn å ta avsparket før Pauseklaten seg rast på tre minutter. Kastning, nummer 2, Adriana Iver. Tid, 45 minutter, pluss 90. Skal vi straks få noen intervjuer her med Kenneth Østerås her også. Så rast vi får batteriet på plass her. Skal vi prøve å få skåret flere mål, så vi dreper kampen. Ja, beklager vi det. Fikk vi lyden inn akkurat for sent der. Det var det siste han sa. Ja. Ok, men det får vi fikse til. Tipper at vi brukte feil inngang også. Så blir det når det blir kluss og batteri bytte, men vi får gjette på hva han sa da. Ja, i hvert fall pauseplaten har tatt en litt ny vending nå de siste tre minuttene av første omgangen. Ja, det vil jeg si. Det var Så vi kan egentlig ta en liten pause, så vi tilbake med andre omgang om et kvarter. Det var 2-1 til Vålinga i hvert fall til pause. Thank you.
Thank you.
på banen. Der ja. Aha. Nå skjønte jeg, Andreas. Vi har byttet headset. Ja. Ja, laget ute på banen. Vålinga leder 2-1 til første omgang. Det var Lisa Søby som skåret først for Ottestad. Etter 18 minutter så utringet Kine Fløttere, assistert av Mia Huse, etter 43 minutter. Og så sendte Marit Flå Vålinga i ledelsen, assistert av Adriana Imeri. Et minutt på overtid. Over et minutt på overtid. Det var vel halvannet minutt på overtid. Ja, klokka bikket vel akkurat 2 minutter på overtid når Ottestad tok avspark igjen. Ja. Nå har jeg ikke klart å benytte pausa til å ta og lage meg kaffe, så da får vi gjøre det. Her kommer også dommertiden på banen. Vi er i gang. Da har vi ball logget. Huset som tar avspark her i andre gang. Ja. Langt fram fra Fløttere. Biset. Mot Iversen. Det er ingen endringer på Vålerenga i hvert fall. Og så vidt jeg kan se, så er det vel heller ingen endringer på Ottestad. Det ser ikke sånn ut. Langt ut fra Pettersen, og vinner Fløttere tilbake ballen, så taper Restan igjen. Rampen som kommer fram, taper duellen, og Vålerenga kan spille seg ut. Iversen. Imeri. Viset. Iversen. Iversen har jo hatt en fin måned nå, ble vertsvinner i Norway Cup-finalen og fikk A-lagsdebuten sin i Cupen mot Fortuna Ålesund. Kroppresse som forsøker å spille gjennom huset. Ikke nøyaktig nok denne gang, Fløttere. Huset. Det kommer en ny feilpassning. Ja. Duell mellom Lee og Iversen. Nå får Iversen innkast. Blir jo hekta litt der etterpå Iversen. Iversen. Nei, Killen som skal slå ut. For å prese her på den, men har kontroll Evensen på Biset. Biset har fin vending av Biset. Huset. Iversen. Det ligner på en hens. Kommer Fløttere. Innlegget ikke godt nok. Res plukker andre ball. Østerås res. Så er det står Fløttere stille og venter å få ball i beina. Og res mener at hun skal løpe i bakrom.
For å presse. Biset. For å presse. Og den sitter nesten i mål. Det er jo en fantastisk sjanse. Helt utrolig. Jeg så den i mål. Da går vel de... Stanga helt oppe i krysset. Fra Julia Caro Presa. Langt fram fra Østerås. Biset. Fløttere. Kommer litt tidlig den passningen fra Fløttere. Eller... Flå startet litt sent. Res. Ja. Iversen å hoppe over ballen skikkelig. Nei, jeg skjønner ikke hvorfor Reze stoppet der. Han hadde jo plutselig, når han hadde dratt av de to spillerne, så hadde han jo masse rom å frakte ballen i. Og Fløttere, der skal du ikke miste ballen. Brandstorp. Det er jo langt utenfor. Jeg vet ikke helt hva hun tenkte på det skuddet der. Gambla kanskje på at kilen sto litt lenger ut enn hun faktisk gjorde. Ja. Det er jo landslagskeeper Salah Rashidin. Akkurat tilbake etter kyssesyke. Rekker opp til tverrliggeren. Det er jo Vålingas tredje keeper. Få med seg den. Og det er ingen offside på Biset. Kan utfordre. Og det er skuddmulighet. Og så er det rett på keeper. Det var jo venstrebekken til Ottestad som var fanget igjen. Det er vel... Marie Evensen. Ja. Som hang igjen og opphevde den offsiden. Så også... Åh, oh, Østerås! Slipper den inn. Det var greit. Hadde nok kanskje bedre kontroll på denne situasjonen vi hadde helt her offentlig fra. Gimeri vinner den løpsduellen med Li. Og er også sterkest i skjerming av ballen. Nytt utspill fra Chile. Ja, Huset prøver en stykke mot Iversen. Brandstorp. Ut fra Krog. For langt for Søby. Det blir det... Vålinga som overtar ballen igjen. Skal ha for det Ottestad. De har vært effektive. Skåret på den ene målsjansen de fikk. Iversen mister ballen litt enkelt her, synes jeg. Søby. Res kommer seg på riktig side. Da kommer Eli. Den er for lang.
ble jo vannet i pausa også. Så ballen triller fort her. Iversen. Gjør det fint. Og så spiller du ballen rett på Biset. Ja, res. Nei, det skal du ikke gjøre, res. Da kommer Søby. Det er offside. Sier assistentdommer. Spiller seg ut av det Vålerenga. Og nå er det flyttere plutselig på tur, og så er det bak Biset. Res. Iversen. Imeri. Karoprese. Den er god. Nå Biset. Har du med deg Flå der inne? Han velger Karoprese. Innlegget går via brystet til en det var vel Li som endret retning på det innlegget. Nå gikk det rett i fanget på Wittberg. Kommer seg han. Kommer seg ikke fri. Får vel rest innkastet. Og får du den gang. Østerås. Å, det er en skummel ball av Østerås. Så vinner flytter den tilbake første omgang. Nå kommer Vålerenga på rett side med mange spillere. Res. Å, se huset nå, flyttere. Eller Flå. Den kommer mot Flå. Kommer Karoprese også på bakre der. Ja, velger å bruke Iversen. Det blir et hjørnespark da. Ja, der hadde Vålerenga overtall inne i 16 meter feltet. Synes de fikk lite ut av det. Res som skal ta hjørnespark da. Forrige gang hun gjorde det, så traff hun hodet til Marit Flå, som traff nettmaskene. Ja, det var forrige... Nei, det var det ikke. Det var Imeri som tok det. Stemmer. Da var det jo ytterbeskudd da. Ja. Og der er Flå igjen. Så får Ottestad klarert til innkast. Det er litt mange spillere mellom Flå og nettet. Ja, og så skal Ottestad gjøre et dobbelt bytte. Det er i hvert fall Sandvik, Ingvild Haugstad Sandvik som skal inn. Så er det også Mina Nærhagen Juvkvam som går inn. Ut så fikk jeg ikke helt med meg hvem som gikk ut, men jeg lurer på om målskårer Søby var en av dem. Ja. Tre eksisterer ikke, som vi hører her, men vi kan i hvert fall, ja, da blir det utspill, vi kan ta det ene bytte i hvert fall, inn Ingvild Haugstad Sandvik for Lisa Søby. Så var det Amalie Rød som gikk ut, får vi inn på radioen her. Ja.
Og så har Mina Nærhagen Hjulkan som kommer inn. Onsdag har vi tatt to spiller. Ut har spiller nummer 22. Han har fått vist det på grafikken også. Inn har kommet spiller nummer 16. Mina Hjulkan. Og spiller nummer 9. Ingrid Sandvik. Krog. Presses av Flå. Jeg synes Flå har gjort et veldig godt innhopp I denne kampen. Flere gode involveringer og også ja. En scoring. Gulliksen til Biseth. Litt unøyaktig mot Huset. Ja, så får Huset tilbake ballen fra Gulliksen. Innbytter Sandvik som vant denne duellen. Ut fra Østerås, der Sandvik. Og så klarer ikke Vålinga å klarere. Der får Østerås klarert, og det gjør hun veldig bra. Finner Biseth på den klareringen. Da kommer Fløttere, men Krog foran. Yes. Flå. Åh, Imeri. Utter opp sin egen feil der. Ja. Kari Prese. Mister ballen, men Fløttere vinner igjen. Får ikke med seg den Fløttere. Det en offside. Men Kielen ute og spiller dette. Ja, Hanros går og preser. Ja, vinner tilbake den også, Karo Prese. Nå da, Biseth. Ingen offside. Men keeper Wittberg ute. Wittberg. Solvall. Gulliksen. Tapper denne duellen, Gulliksen. Kommer Randen, får med seg den også, og setter den over mål. Vi noterer en målsjanse til... Det vel det nærmeste å komme ut mål siden scoringen sin. Ja. Så kommer nytt bytte Vålinga, det egentlig bare en kopi fra et bare en rekkefølge. Ja. Det Torp Hansen som kommer inn for Marit Flå. Spillen 5, samme kollega Torben Hansen. Kan du ha noe med at du ikke skal spille for mye, Marit? Ja, det nok mulig. Vi fikk vel to kamper med 10 minutter for, I Norway Cup. Og så hadde hun vel... Noen minutter rekker ut kampen mot Sarpsborg også. Østerås. Mot Karo Prese. Biseth kommer seg fram der. Ja, Karo Prese, den litt... Får åpenbar. Ekre.
Østerås plass og får senke angrepet. Ja, så den utover sidelinja fra randen. Nå går Vålinga innkast. Ut fra res. A. Bisset vinner denne duellen. Er jo så voldsomt rask. Bisset så prøver hun en lob. Den mislykkes. Det er jo så veldig rask Bisset at det er å slå de bakromsballene. Det er skummelt. Kommer jo fort igjennom. Og så prøver fløttere. Det står langt ute der, så det er, ja, det er mulig å få den over. Det er helt greit av fløttere å prøve den her. For å løfte den ballen en halv meter til, så går den inn. Og kommer Brandstorp. Der er Østerås. Randen er i offside. Så kommer et nytt bytte. Silje Fjellstad som skal inn på Vålinga i hvert fall. Så er det Sofie Lærstang Res som skal ut. Og som du sa, Silje Fjellstad som kommer inn. Fjellstad som for så vidt ble kåret til banens beste i Norway Cup-finalen av Norway Cup-juryen. Ja. Lurer på om hun faktisk er helt ekte. Vålinga-jente. Så kommer Bisset. Det er en nydelig stikker av Imeri, og så setter Bisset den utenfor. Spilt i Vålinga, i hvert fall siden seksårsalderen Silje Fjellstad. Ja, de fleste spiller jo litt på andre guttelag rundt omkring før de kommer til Vålinga i en sånn 9-10-årsalder. Ja, så vinner og Bisset, den blir for hard, den touchen din her. Fjellstad har alltid spilt her. Ja, lurer på det. Uten at jeg skal være 100% sikker. Spilte på lag med Jenny Slotta, siden hun var knøtt liten. Jeg har sagt før at Jenny er ekte også, men så viste det seg at hun hadde spilt et halvt år eller noe sånt nå på Theisen. Steinkast unna. Ja. En langpassning unna. Fløtter det. Det der gjør du bra. Så nå kan du løpe på den, Torp Hansen, for keeper går ikke ut. Og da er det heller ingen andre. Nei, og Bisset følger ikke opp. Hvorfor gjør du ikke den da, Bisset? Ja, så får Torp Hansen frispark. Alle forventet at keeper skulle gå ut på den. Ja, men keeper gikk ikke ut, og da var hun plutselig bare å løpe da. Kine Fløttere som skal slå det frisparket. Hadde jo et frispark i krysset i 16-dels finalen mot Medkila Kine Fløttere. Godt gjenta det nå. Ja,
Det ledig I det lengste krysset. Det veldig mye av den lengste siden der som ledig. Keeper står ved, nesten ved første stolpe. Det fullt mulig å skru den inn. Det tror jeg hun kommer til å prøve på også. Så Biseth frem på, men blir utspilt fra keeper. Et gult kort på Ortestads Camilla Krog her. Ja. Det var vel hun som felte Torp Hansen her. Åh, rett utenfor fra fløttere. Et gult kort som ikke så mange fikk med seg. Ja, jeg så det ikke, at hun vet ute. Det var Camilla Krog, ja. Iversen. Nydelig gjennom til Biseth. Tilbake til Iversen. Prøver du å sende det til Torp Hansen der? Og så... Ja, og den kommer rett frem. Nei, men Biseth da, du jo alene med keeper. Hvordan klarer du å bombe på den der Biseth? Det så mer ut som du prøvde på et innlegg til en spiller som ikke var der. Ja. Han kan jo bare ta med seg den ballen der. Det 20 minutter igjen her, og det jo bare ett måls ledelse. Plutselig kan det komme en andre veien. Ja, de har vist seg å være effektive Ortestad, så. Ja, de har jo hatt en målsjanse også I andre omgang. Det et dårlig utspill, Kielan. Blir utspill fra Kielan igjen. For et nytt forsøk, da. Ja. Satser på at det går bedre denne gangen. Ja. Mangler ball, da. Ballen har man jo på fjerde-femte rad. Ja. Og ingen ekstra baller ved siden av mål. Nei. Kameramann som faktisk går opp på tribunen og henter den ballen. Da blir det ikke noe som stillbilder... Men det første, flytter det mot Biseth. Se hvor rask Biseth her, får den gjennom til Fjellstad. Fjellstad, skal du skyte? Ja, dytter den til Torp Hansen, det jo, det her kommer offside-flagget. Kom løftet, det flagget sent. Ja, det så for så vidt riktig ut. Ja. Fikk ta med seg ballen der Torp Hansen, og først når hun skulle avslutte, så løfta linedommeren flagget. Ja, fint gjort av Fjellstad, Imeri. Fjellstad. Karo Prese gjenvinner. Fløttere. Ja, finner Biseth. Se hvor... En link mellom fløttere og Biseth, som vanligvis. Karo Prese. Litt unøyaktig fra fløttere.
Der er Østerås, den leser hun veldig enkelt. Og så prøver hun å stikke gjennom Biseth. Den blir for unøyaktig. Ja, det Mia Huse som har gått ned på venstre bekken nå, etter at Vålinga har satt inn Fjellstad. Så har Karo Prese gått inn i midten igjen. Ut fra Østerås. Huse mot Torp Hansen. Det er Krog som vinner den duellen, og så løper Torp Hansen da opp. Østerås hindrer at det blir hjørnespark. Så skal Ottestad gjøre to nye bytter. Det er Maria Skogli og Marianne Helseth Flensborg som skal inn. Vi ser hvem som går ut av banen her etter hvert. Camilla Krog og Anna Randen Ekre som går ut. Og får en avslutning, men rett i Gulliksen. Spillvinter hos Ottestad. Ut har gått spiller nummer 11, Anna Ekle, og spiller nummer 2, Camilla Krog. Inn er kommet spiller nummer 6, Maria Skogli. Ja, taper Vålinga ballen. Det har vært litt rotete nå fra Vålinga de siste minuttene. Har slippet Ottestad litt mer inn i kampen igjen. Ja, så er det Fjellstad til Biseth. Tilbake mot Fjellstad, den går inn til Wittberg. Har jo ikke klart å punktere denne kampen. Du hadde sett 6 målsjanser i andre omgang i Vålinga uten å score. Vinner du den da Biseth? Nei. Her er reddende Engel der. Det er vel en av innbytterne. Randen mot Gulliksen. Det blir hjørnespark til Ottestad. Trekker ned alle spillerne. Ottestad vil fortsatt stå igjen med 2. Ja, de er nok redd for farta til Biseth. Gulliksen får den ut. Nytt innlegg. Ut fra Østerås. Fjellstad. Så har vi ingen å spille på. Også bak Biseth. Bak Biseth 2 ganger på rad der. Ja, det er litt sløft. Kan heller måke den langt, for Torp Hansen hadde fullt firsprang fremover. Begynte å tape en del dueller også nå, Vålinga. Brandstorp. Og det er en skummelt skudd, da. Ja, plutselig så kommer det en baklengsvåling, da. Det er 12 minutter igjen av ordinær tid. Stoppe å spille før kampen er over. Den er ute.
Vålinga får et innkast. Østerås flytter det. Gulliksen. Imeri. Fjellstad. Ja, det fint gjort Fjellstad. Og så setter Fjellstad den i nettmaskene. Til 79 minutter. Og da tror jeg jeg tør si at jeg har avgjort her. Godt innhått da, altså. Ja, Silje Fjellstad altså, som setter den. Smart avslut, som lurer keeper Krim rundt der. Ja. Venter et innhått. Setter den på innsiden. Ja, det er vanskelig for Fjellstad, og i mer spiller ut Bekken Evensen der, og Fjellstad kommer seg foran, men da tør hun ikke takle. Er det fort gjort å gjøre, skaffe straffe. Langt ut fra Sara Kielen. Langt ut fra flyttere mot Biset. Kommer Karoprese på andre ballen. Li. Stopper seg Imeri. Synes Imeri har spilt seg bra opp i andre omgang. Ja, så kommer Biset. Ta med seg Imeri. Og så nydelig tilbake til Biset, og da har ikke dagen foran mål, Selin Biset. Ja, det var akkurat skrytet av Imeri, så og viser det seg ordentlig fram. Uvanlig mange bom fra Biset. Den dagen ingenting vil inn i mål. Huset spiller Ottestad seg ut, men slår langt, og det har Østerås og Gulliksen hatt veldig god kontroll på. Imeri. Ny stikke fra Imeri mot Biset denne gangen igjen, men helt inn til Wittberg. Imeri som debuterte her på Intility Arena i åpningskampen mot Kolbotn. Det er litt av en kamp å debutere på. Fjellstad. Karoprese. Flyttere. Jeg tror jeg ikke flyttere så opp for 35 meter på flyttere. Da har sett at keeper sto på 8 meter, så da skutt. Iversen. Iversen forsøker, men treffer ikke godt.
jo tredje generasjon Iversen som spiller I Vålerenga. Bestefar Odd. Og onkel Steffen. Det bare å se hvor lang tredje generasjonen når. Ja. Har jo fått, som vi nevnte I stad, et innhold på Hardag allerede. Ja, det var en del minutter også vi fikk mot Fortuna. Når Vålerenga etter hvert hadde avgjort kampen. Så taper flytter den duellen. Det offside. Da skal Ottestad gjøre dobbeltbytte. Da det målskårer Lisa Søby som skal inn igjen. Ja, og Amalie Rød. Skal vi se hvem de tar ut da. Evensen I hvert fall. Fikk ikke med meg det siste byttet. Nei, ikke heller. Burde på noe Elisabeth Li, men vi får vel snart fra stikker. Ut har gått spillelse. Maria Nål-Evensen. Og spillelse 13, Elisabeth Li. Inna kommer spillelse 9, Lisa Søby. Og spillelse 22, Amalie Rød. Ja, da var det Elisabeth Li som var den andre som gikk ut. Ja. Spilles utover sidelinja. Litt umotivert der. Det tre minutter igjen av ordinær tid. Og må ha to mål nå. Ottestad. Flytter det til Biseth. Kommer seg forbi. Se Iversen I midten da. Og den passningen strøken Iversen. Og så redder keeper, og Torp Hansen står igjen. Kunne for så vidt tatt med seg ballen enda lenger også der I Iversen, men også en god redning av Wittberg. Ja. Stakkars person som skal lage opptak av denne kampen. Det har vært mange sjanser å ta tak I. Huset legger den rett inn til keeper Wittberg. Bommer Østerås litt på klareringen der. Ja, men Gulliksen... Nei, det må være feil dommer. Den spiller Gulliksen inn I randen. Det Nei, unnskyld, I sanden.
innkast fra Rødal. Og går over Fjellstad. Sandvik klarer ikke å holde den i spill. Ja, hvor mange bytter har det vært? Det har vært tre dobbeltbytter og to enkelbytter. Så totalt 8 bytter. 3 minutter tillegg da, tenker jeg, i og med at det har vært noen av byttene har vært dobbelt. Ja, så hører jeg fra radioen her at det blir lagt til 2 minutter. 2 minutter, ja. Jeg skal Vålerenga være fornøyd med at vi leder kampen. Kommer Iversen mot Biseth, og får med seg den med hæren, Biseth, det nydelig gjort. Så går hun rundt keeper, og det skal. Åh, det er så breialt. Det er så breialt av Celine Biseth serverer. Cornelia Torp Hansen, det målet. Det er et vakkert spill av Vålerenga, rett og slett. Han følger ut at hun skårer jo ikke i dag, så kan vi like godt sende den videre til en annen på åpent mål. Ja. Fire-en altså da, i 90. minutt. Ja. Her er rett og slett utsøkt spill der. Så er det en ny gjennombrudspassning for Biseth. Og så serverer han Torp Hansen en gang til. Blåkort. Vi rett og slett omtrent. Får åpen form med en litt lengre distanse. Ja, gjør det enkelt for meg nå. Den lå inne allerede. Egentlig bare å kopiere den. Ja. Hvem var så slo gjennom Biseth der? Så du det? På den første var det vel Iversen, men på den andre er jeg litt usikker. Skåring, samme spiller, nummer 5, Sande Cornelia Torp Hansen. Pasning, spiller nummer 17, Selin Biseth Illusøy. Ja, fikk ikke spikke med seg, eller? Og det er lagt til minnen 2 minutter i andre. Da skal vi se, skal vi kanskje ta med oss det målet også? Kommer Torp Hansen igjen? Ja. Over Iversen. Fjellstad må hente. Blåser veldig mye flommer av hvert øyeblikk. Fløtter det. Så skårer Celine Biseth. Og så er det 6-1. Nei, det er jo... Da satt den for Biseth også i dag. Ja. Til slutt. Ja, assistavet flytter det da. Det skuddet der, det skrur voldsomt rett foran, begynner å skru rett før keeper. Klinker og til med utsida av høyresleggen her, flytter det. Nå blir keeperen satt ut. Klarer ikke å holde ballen, gir et tur. Og... denne gang så ble Biseth nødt til å score selv. Det var ingen Torp Hansen å passe til. Og der var det over. Der var det over, ja. 6-1 ble det her på Intility Arena til slutt da, til Vålerenga. Etter et målkalas de siste 2 minuttene, 2-3 minuttene. Ja. Da skal vi se om vi får noen intervjuer etter kampen. Vi må bare se om vår intervjuer får tak i noen spillere. De må jo takke først.
sånne høflighetsfraser som må gjøres før media får sitt. Ja. Men vi kan jo oppsummere. Det var Ottestad som tok ledelsen 1-0 ved Søby I første omgang. Vi ligger og jager på 2-1, eller på 1-2 for oss, og får 1-3 der, så må vi bare kjøre full gamble, og da blir det jo litt hold I hatten på slutten der. Hvordan var du fornøyd med kampen frem til cirka 10 med spill? Nei, vi kjempefornøyd med 43 minutter og 22 sekunder. Vi leder 1-0 og slipper inn to mål rett inn på pause. Det synes vi for å bruke pent uttrykk, forsmedelig. Og da blir det litt jaging. Og vi prøver å stå opp og gjøre det vanskelig for Vålerenga. Det ikke noe superkamp for oss spillemessig, men vi står opp og gjør et ærlig forsøk, synes jeg. Det synes jeg også. Takk for oss. Ikke så. Ja, det var Mats Brandstor, trener til Ottestad. Ja, vi får fortsette oppstillingen, ja. Kine flytter utlignet til 1-1 rett før pause, og siste spark på ballen før pause, det siste heading på ballen, så var det Marit Flå som satte 2-1 I andre omgangen da, etter 79 minutter. 3-1 ved Silje Fjellstad. Og så rante inn på slutten. Tre mål på overtid. 4-1 av Cornelia Torp Hansen. 5-1 Cornelia Torp Hansen. Og til slutt da 6-1 Celine Biseth. Da venter vi på at Kenneth Østerås skal komme til... Skal komme til Torleif Stene. Imens så kan vi jo se på mulige motstandere I neste runde. Ja. Der har vi jo LSK tok seg videre med 2-1 over Gran Bode I går. Kolbotten tok seg videre med 4-2 over Herd. Amazon Grimstad måtte ut I ekstra omgang mot Sandefjord, men tok seg videre med 2-1. Stord slo ut Arna Bjørnar 3-0. Snøgg hadde ekstra omgang mot Stabæk tidligere I dag. Fant 2-1 til slutt, mens Ørn kom seg videre med en 2-0-seier over Utleira og Klepp med en 2-1-seier over Viking. Ja, det blir vel et oppsett da. Det vel ikke noe trekking her, så vidt jeg vet. Nei, det vel et oppsett, vil jeg tro I hvert fall. Ja. Og I og med at vi hjemmekamp, så det kanskje fare for at vi får bortekamp. Mot enten LSK eller Kolbotten, kanskje. Ja, så synes han urutinert av trener Kenneth Østerås. Det skal vi ta med han etterpå, at han tar skrivende journalister før han tar live-media. Karo! Karo! Få Østerås dit, vi live! Jeg har ikke tid til han journalisten der, det får han ta etterpå, vi live! Ja, der klarte vi å tvinge fram et intervju. Populære trenere her I Vålerenga. Ja, etter en litt sånn luggen start så begynte jeg etter hvert å løsne I andre gangen. Det var strukturen kom på plass og ble litt mer ro I laget. Ja, Jeg følte meg ikke trygg før de siste fem, egentlig da. Vi sliter på midtbanen. De har gode midtbanespillere som vinner dueller. Og vi makter ikke oss å ta andre ballene og ta ved midtbanen igjen. Så vi henger litt I stroppen, synes jeg. Men så har vi jo spillere med gode individuelle ferdigheter, som gjør at vi allikevel med da. Vi har jo mest ball, og vi styrer jo mye, og vi har de største sjansene. Men jeg føler at det farlig helt de siste fem minutterne der. Ja, de hadde jo en del ganske store sjanser I andre gangen her, så vi var ikke helt safe på 2-1 der, vil jeg si. Nei, samme føler jeg. Og så tenker jeg det litt ketchup-effekten da, når vi får de målene på slutten her, for vi følte jo at kanskje Stelin skulle ha fått seg ett mål eller to før det der også. Men sånn gjennom fotball. Du må sette dem I mål, skal du få dem.
Men vi er videre på et greit resultat i hvert fall. Ja, kjempe. Vi er kjempeglad. Gratulerer. Takk. Yes, da fikk vi intervjuet vårt til slutt. Og da gjenstår det vel bare for oss å takke for oss. Vi regner med at vi streamer kvartfinalen nå, hvis ikke NRK skulle finne på å sende kampen. Da takker vi for oss. Hei og håp!